Velkommen til Tor Arnes turtips. I dag så skal jeg prate om hokken to husholdningsartikler du bør ha med deg i førstehjelpssettet ditt på tur. Når du er på tur, så er det viktig å ha med seg førstehjelpsutstyr, slik at du kan behandle skader på deg selv og andre. Og i den anledning så er det et par husholdningsartikler som det kan være lurt å ha med seg. Og det tenkte jeg å snakke om nå. Det første som jeg kommer frem til er det her. Det her er altså matfilm. Gladpack, som det også blir kalt. Den her kommer på en rull som er dobbelt så stort som det her egentlig. Så har jeg kuttet den i to, slik at jeg kan ha det i to førstehjelpssett. Det som er fint med det her er at husk så er denne filmen her, den er ren, altså med mindre du har hatt noe på tukla med. Den er lett å ta av, slik som jeg gjør nå, og den er lett å feste i seg selv. Den her hva skal du bruke den til? Du skal definitivt ikke bruke den til mat, eller det kan du jo selvfølgelig, men det er ikke det jeg tenkte å snakke om nå. Den her skulle du rett og slett bruke til å forbinde på sår. Så hvis du nå har kuttet deg i armen her, eller i hånda, så kan du da ta på runder sånn med den filmen her over såret ditt. Og da får du en tett forpakning her, slik at det stopper å blø. Og du kan i tillegg se hvordan såret er. På den måten så kan du følge med på det såret, og du kan klemme sammen endene på det på en grei måte. Og når du det er lett å få på, kanskje ikke så lett å få på seg selv selvfølgelig, men i utgangspunktet så er den lett å ta på sår. Det som lønner seg å gjøre, hvis du for eksempel har kuttet deg med en kniv eller sånne ting, at du får et sår som spriker, så bruker du da først strips. Du kan bruke teip eller sårstrips, og så deretter legge på denne filmen over. Da får du en beskyttende hinne som hindrer at det kommer lort og ulumskheter inn i såret, og du kan følge med på om det stopper å blø og alt mulig sånne ting. Så husholdningsfilm, en genial sak å ha med i forbindelse med sår. Er det problemer med det? Det kan kanskje være vanskelig å få til en trykkbandasje med denne her. Eller det er vanskelig å få til en trykkbandasje med denne her, så det er ikke det beste til det, men til ikke alt for kompliserte sår, så er denne ok nok. Så det er det ene tingen vi vil at du skal ta med på tur. Og det andre, det er det jeg har oppe her. På den beholderen her så har jeg grønnsåpe. Og grønnsåpe er antiseptisk. Den blander du ut i vatten, og så har du et sår som du må rense, så kan du da ha det i det vattnet. I hvert fall en halvtimes tid til den her da forhåpentligvis har tatt knekke på det som måtte være av bakterier. Du kan selvfølgelig ikke bruke den på store sår, men på små sår, for eksempel bittskade, hvis du har kommet bort i en krangel med bikkja på tur for eksempel, kuttskade med kniv og sånne ting. Først og fremst egnet på hender og føtter, men det er jo hendene som ofte er mest utsatt for sår også. Så det betyr det at hvis du ser disse to her i sammenheng, stripser du først såret, eventuelt, hvis det er stort i hvert fall, lager et bad. Det kan være at du putter litt av grønnsåpe oppi en kjele, eller at du har en annen egnet plass. Det må være en sånn relativt begrenset beholder. Og så har du hånda, eller foten, eller det som måtte være aktuelt, oppi der. Og så, når den har fått stått der og jobbearbeidet, så ender det til slutt med å ta på film. På den måten så kan du unngå betennelser, og du kan unngå
forgiftinger i sår på andre måter, ulumskheter, og det derfor jeg vil anbefale at du bruker grønnsåpe. Grønnsåpe finnes både i fast form og i flytende form. Kanskje mest fornuftig også å bruke fast form på vinterstid. Den her blir fast uansett på vinterstid, for den fryser. Men i hvert fall blir veldig, veldig seig. Derfor har jeg på en sånn stor beholder også, slik at jeg kan eventuelt bare bruke kniven for å skrape ut vinterstid. Og så må du da koke opp vatten eller noe sånt noe i en kjele, og så ha dette her oppi, og så kan du da bruke det når det har blitt avkjølt. I alle fall, jeg har puttet grønnsåpe på en Nalgenboks. Dette hvis du kjøper et sett som med småflasker fra Nalgen, jeg tror det andre som har det også. Jeg lurer på om det Eagle Creek, eller Eagle Claw, jeg husker ikke. Eagle Productions, et eller annet sånt. De har også et tilsvarende sett, og det er mulig at de har samme type flaske oppi der, men dette her er i hvert fall en flaske fra Nalgen. Her er det da sånn stor åpning som gjør at det er lett å komme til på vinterstid, når du kanskje ikke, den her er så lett, flyter så lett. Så dette her er da de to husholdningsartiklene som jeg synes det er lurt å ha med seg på tur. Grønnsåpe og matfilm. Og med de to der i sekken, så skal du kunne klare å behandle småkutt og småskader på veldig mange uten å måtte ty til tung medisinering. Så tenk på det neste gang du skal pakke førstehjelpssettet ditt til tur. Synes du dette tipset her var interessant, så trykk på like-knappen. Og hvis du mener andre bør vite om det, så del det også gjerne på sosiale medier. Vil du følge med på turtipsene mine, så kan du abonnere på kanalen. Da trykker du på bjella, så vil du i tillegg få en beskjed hver gang jeg legger ut en ny film på kanalen. Da er det bare å si god tur, og tenk sikkerhet.